lytter til Hjalmar Show, der stemningen er lett og ledig, og damene er over gjennomsnittet. Jeg er Lars Hjalmarsson, med meg i studio så har jeg Lene Antonsen. Og Lene, du har kontakt med internettet. Hva er det som er i nyhetsbildet i dag? Det er deg er det ikke noe farlig med. Du sitter i rullestol. Det er jo fryktelig hyggelig av Tønsbergs Blad å rakke ned på funksjonshemmede. Sjokkerende der. Du kan egentlig gå videre. Jeg blir litt provosert her, kjenner jeg. Ja, jeg også. På Facebook så er det jo for det meste bare egentlig statuser om at eksamen er over, og karakterene ligger stredd ut, unntatt de som har stryket der selvfølgelig. De legger ikke ut noe. Selv om eksamen er over nå, så er det vel en grunn til at folk ikke legger ut karakterene. Det er vel fordi at de ikke har fått igjen nå. Så nå kan de jo bare vente i spenning. Ja, ja. Ja. På Instagram så er det jo bare masse grillmat. Jeg blir sulten hele tiden. Og det er egentlig det. Ja, men det skjønner jeg jo godt, altså, å være ute og grille i et så fantastisk sommerfylke som det vi har. Det er ikke noe som er bedre enn det, unntatt selvfølgelig å lytte til Hjalmar Show, da. Det er sant. Men så er det jo også sånn at som vanlig så har du vært ute og hørt hva vestfoldinger syns om dagens gjest. Og det betyr jo også at det er tid for Gjett Gjesten! Han har veldig sære interesser. Han har skikkelig pulesveis. Jeg skjønner ikke helt greia hans. Han er veldig grov i kjeften sin, vet du. Ja, Lene. Kan vi stole på det du har gjort i dag? Ja, så det er jo de som har sagt det, så det er ikke noe med meg å gjøre. Nei, det er sjelden det har noe med spørsmålet du stiller å gjøre. Ja. Vet du hva? Vi får gå videre i sendinga. Nå er det jo sånn at vi er jo pålagt å oppsummere været, som alltid er strålende i Vestfold. Selvfølgelig i dag også. Trafikken flyter lett og ledig, og det er på tide at vi flytter oss til Eidsfoss. Skal vi se hvordan det står til der i dag. Ja, hei du. Det er Lars Hjalmarsson som ringer fra Hjalmar Show. Hvordan er livet i Eidsfoss i dag? Ja, det er ganske oppå. Ja. Hva er siste nytt der oppe? Hva sa du? Hva er siste nytt i Eidsfoss? Hva er det man prater om der i dag? Jeg vet ikke. Jeg er ikke i Eidsfoss. Du er ikke i Eidsfoss, men du er fra Eidsfoss? Ja, men ikke akkurat fra Eidsfoss. Men ikke akkurat? Jeg kan ikke hjelpe deg, dessverre. Nei, det var jo fryktelig synd. Da får jo du ha en strålende dag videre. Ja. Ja, greit. Hei, hei. Ja. Lett og ledig stemning. Det var lett og ledig stemning. Det er liksom, skal du sitte og le av folk fra Eidsfoss? Ja, altså, jeg synes det er så rare folk der. De er så bondeknørner. Dette er hjertet. Av Vestfold, Lene. Ja, jeg vet det, men rar på en god måte. Rar på en god måte. Ja, det er ikke så mye som skjer der i hvert fall, men det virker som de nyter livet. Jeg håper også at folk kommer til å nyte denne lille sommerlåten. God gamle Bryan Adams. Vær så god. Ler av folk fra Eidsfoss. Lene. Vet du hva? Ja, du må ha en god dag i det, ja. Vet du hva? Nå skal vi ha gjest, så jeg synes faktisk at det er på tide du går. Ja. Det er jo surende stemningen her, sånn. Jeg smiler jo. Du smiler, men du smiler ikke med, du smiler av. Hva gjør du av meg, ja? Dust. Bryan Adams der altså, og vi har jo kjørt konkurransen vår med Gjett Gjesten. Det er ingen som har gjettet at i dag skal vi ha besøk av Norges blomsterkonge. En liten gutt oppvokst i Horten. Velkommen til deg, Finn Skjøl. Tusen takk. Hva var gåten?
siden ikke noen klarte å gjette det. Det skal du straks få høre. Jeg høre. Hvis jeg ikke gjetter det, da er det fare på ferde. Da er det fare på ferde. Jeg sitter som et barn her. Det er barnehavet. Jeg liksom er sunket ned i stolen. Det er liksom den gamle konstellasjonen. Sjefen sitter høyt oppe, og jeg sitter sånn med koppen i hånda. Det er jo, skal være litt sånn når du kommer på besøk til meg. Men nå skal du få høre, for Lena har jo vært ute og hørt med vestfoldinger hva de syns om det. Her er et lite utdrag av det. Det her er jo det som ja, våre lyttere har gjettet på. Han har veldig sære interesser. Han har skikkelig pulesveis. Jeg skjønner ikke greia hans. Han er veldig grov i kjeften sin, da vet du. Ja, hva syns du om... Sa han at jeg var grov i munnen? Ja, du sa det. Du vet, nå ble jeg veldig overrasket. Det var ikke mamma du snakket med. Ja, kunne du tenkt deg at det var henne som sa det? Nei. Nei, altså jo, nei, altså det er jeg jo. Rett og slett? Det er... Rett og slett, ja. Men her er en spa. Hva syns du om vestfoldingers oppfatning av det? Jeg fikk det ikke helt med meg, for jeg er veldig treg. Jeg merket de var utsedvanlig kvikke og hadde klare meninger om meg. Vi får bare være glad det ikke er meg som skal mene noe om dem. Jeg tror det er best sånn. Nei da, dette var morsomt. Det var det. Men vi har jo også laget et lite klipp som oppsummerer karrieren din. Du verden. Så vi kan jo høre på det også. Å, jeg vil kysse hver jeg blomma, vet du. Så nudelig. Så må vi se ordentlig da. For deg har jeg liksom gjort klart det der, skjønner du, for å se om jeg var så heldig å møte deg. Ja, og så er det én ting som alltid er hyggelig med sånne ting. Det er kjempehyggelig, og så ser det helt fabelaktig ut. Vi elsker puter, vi elsker skinn, vi elsker alt som gjør det hyggelig. Ja, også som du egentlig ikke synes det er så hyggelig å fylle opp med. Og da har du kjøpt en ny hortensia, og det er alltid hyggelig å kunne bruke tingene om igjen. Hva er hyggelig, liten oppsummering der? Ja, hyggelig er, ja. Ja, jeg er jo liksom, bruker mye superlativer. Det er alltid pinlig å liksom se og høre seg selv. Og det er en grunn til det. Det er pinlig, ikke sant? Det er pinlig å se ut. Det er jo nesten pinlig å være seg selv. Som alle går rundt og skryter av, jeg er meg selv, sier jeg, så er de veldig fornøyde med det. Jeg ville ikke sagt det i kjeft. Jeg ville sagt at jeg later som jeg er noen andre, men det får det ikke helt til. Hva synes du om karrieren din så langt? Det er helt, det er tilfeldig. Det er en gåte, for det var ikke sånn det var ment. Altså, det er ingenting i mitt liv som har blitt sånn som jeg hadde tenkt. Og sånn er det jo for de fleste mennesker, så her er det ikke noe planlagt karriere. Jeg føler på en måte at jeg, når jeg var 35 år, så snudde livet mitt totalt. Altså, jeg kan liksom klokkeslitt og tidspunkt, og jeg hadde åpnet akkurat Maiblomsten, en butikk i Oslo. Og innen av døren, så det var en fin butikk, det så bra ut, det var annerledes. Jeg syntes selv jeg hadde fått det til, og at det var ordentlig. Det er en veldig hyggelig kompanjon, alt stemte. Liksom plutselig så stemte alt det, og så kommer altså Toppen Beck og Britta Blomkvist inn av døra. Og det er jo 30 år siden nå, og spør om jeg kunne tenke meg å begynne i TV. Og da sa jeg jo ikke ja, vet du, jeg skrek jo halleluja. Det var jo som å få besøk av Jesus, altså. Og Gud, vet du. Det var en helt sterk opplevelse. Altså. Jeg ser for meg de to som kommer inn, og det forandrer seg fra gang til gang, så nå ser jeg de liksom flyvende med engler og vinger, smilende og drar seg, henter meg opp, og vi flyr opp til Marienlyst, og de setter meg i TV-en. Og det forandret livet mitt, altså man skal ikke undervurdere det. Så jeg tenker alltid, vi har veldig lett for å gjøre narr av folk, og lett for å le av folk, og i dag så lever jeg alle unge mennesker som har lyst til å bli kjendiser, for eksempel. Jeg skjønner det, du skjønner det du også. Herregud, altså uansett hvor jeg beveger meg, så jeg kommer hit, alle her er hyggelige. Jeg møter jo bare hyggelige mennesker, og det har det livet gjort for meg, altså. Hvis jeg blir overkjørt i morgen, så har det vært bra til da, så da er det ikke mye å klage for. Det er litt sånn. Jeg håper jo fremtiden er litt grann lenger til det, og vi skal komme tilbake til det på andre siden av ei lita låt. Aller først så skal folk få Steppenwolf med Magic Carpet Ride. Vær så god. Ja, det går lett å lede i. Ja, du er flink ut da. Jeg synes jeg er ganske flink skjære. Ja, Gud, jeg har jo bare snakket om meg selv hele livet. Jeg hater å snakke om andre, jeg snakker bare om meg selv. Og så snakker jeg da, og så er det jo aldri dritt om noen, det er veldig bra, vet du. Når du snakker bare om deg selv, snakker du aldri dritt om noen, det er veldig smart. Men folk blir veldig lei av meg. Men du er jo ute og sier at du er grusom på fest, for eksempel. Ja, men jeg er jo en slem person. Ja, du virker jo
særs ondskapsfull? Har du sett? Nei, men altså, jeg veldig slem, og du vet at den er snill. Og når du, hvis du pakker det inn i, liksom, det er nesten som å skjære, dyppe kniven i smør, og så skjærer jeg til, altså. Så pass deg, jeg tror du kan vente deg litt nå. Nei. Nei, men jeg er ikke noe spesielt snill. Det skal vi passe på. Men nå nærmer låta seg slutten, så da skal vi gå tilbake. Det var Steppenwolf med Magic Carpet Ride der, altså. Og Finn, det er jo sånn at vi får inn spørsmål fra lytterne uten at de vet hvem gjesten vår er. Gud. Så spørsmålet til deg nå er fra Sondre. Hvordan lærer man seg å spise mat man egentlig ikke liker? Sondre, det er alt bunner i oppdragelse. Bit tenna sammen. Det blir feil. Du må nok gape opp munnen. Tygg maten. Ikke tenk så mye, ikke tenk så mye på deg selv. Tenk heller på de som serverer maten. Og, for der regner jeg jo med, du sitter jo ikke på restaurant og bestiller mat du ikke vil ha. Men er du hjemme, så får du vende deg til det. Det er en liten skole, det er ikke så farlig. Og tenk i hvert fall en ting. At det du dør helt sikkert ikke av det. Hvis andre kan overleve på det, så dør ikke du av det. Verre er det ikke. Da håper jeg jo at dette her også faller i smak. Ja, ja. Dette blir bra. Er det gave? Jeg elsker gaver. Det er... Selvfølgelig må du jo få en t-skjorte. Oh, tusen takk. Ja, takk. Synlig bevis på at jeg har vært her. Ikke sant? Oi. Du må gjerne forsyne deg med kondomer også. Vi støtter jo sikker sex. Du, altså, jeg gjør faktisk to ting da. Det er to ting jeg gjør for å redde miljøet. Jeg er med og bidrar. Jeg kjøper aldri vann på flaske. Og jeg skal ikke få mer unger, for jeg synes barn har nå en tendens til å grise veldig fælt. Så dette her er mitt løfte til alle dere. Jeg kommer til å holde meg unna. Det blir bare sånn. No more from me. Kan jeg ta hele skålen din? Ja, bare å... Jeg har jo lyst til å ha en hyggelig weekend. Ja. Tusen takk for at du kom på besøk, Finn. Nå er det altså tid for en ny liten sommerlåt. Vær så god. Ring meg når du skal til stranda. Vi skal gjøre alt i sommer, så la oss prate som om regninga aldri kommer. Og baby, dra på byen og bruk opp en min, for i morgen er ikke noen ting å grue seg til. Der var du igjen, ja. Ja. Ja, det har jeg gledet meg til. Jeg også. Da er det på tide å komme i gang igjen. Ja. Det var Carpe Diem og piano der, altså. Lene, du har jo vært ute og laget en liten reportasje. Hva er det du har gjort i dag? I dag så har jeg funnet ut hva folk syns om tigging. Og hvem de gir penger da. Og den type ting. For det er jo fælt at alle ikke har så mye penger her i dette rike landet. Ja, det er jo et godt valg av tema, faktisk. Tusen takk. Jeg synes vi skal høre på dette her. Hei, damer! Kunne dere hjelpe meg med å svare meg på et spørsmål? Er du klar? Hei! Kan du være med? Bare... Unnskyld, kan du gjøre meg en tjeneste? Svare meg på et spørsmål. Er du klar? Ja. Hva syns du om tiggerne her i byen? Jeg syns vi skal få retten til å være her. Men jeg syns nødvendig ikke at vi bør gi dem penger. Hei, gutter! Nei, jeg syns ikke det er noe spesielt bra. Nei, de må greies på en annen måte. Men si vi sier jeg var tigger da, hadde dere gitt litt grann til meg? Jeg tror ikke det er noe forskjell. Nei, jeg ville nok ikke gitt noe mer til deg enn til de andre. Nei, det tror jeg ikke. Hadde du kanskje gitt litt grann til meg? Nei, jeg hadde ikke gjort det. Det hadde jeg ikke gjort. Nei. Nei. Men hvis for eksempel jeg var tigger da, hadde du gitt litt til meg da? Jeg hadde nok det. Du hadde det? Ja. Where is the best place to stay? Where is the best place to stay? Kjenne noen just det. Hallo. Ok. Hvor er det best å stå? Hvor er? Hvor er det best å stå? Kjenne noen. Ok, ok. Hallo. Lene, du skal ut og finne ut hva folk syns om tiggere, og denne med tigger selv.
Ja, men det var fordi noen sa at hvis jeg hadde gjort det, så hadde jeg fått litt mer enn de som faktisk må gjøre det, da. Og så fikk jeg ikke så bra lønning forrige måned. Nei, du får lønnen basert på prestasjonene dine, men det er jo en helt annen ting. For du kunne jo gått inn og tigget for oss og se hvordan det oppleves å tigge, men i stedet så velger du å bare gjøre det for å tjene ekstra penger. Ja. Ja. Vi kjører videre, vi. Please. Hallo. Please. Please. Vær så snill. Et par småkroner, jeg kommer ikke jobb. Please. Par kroner. Det er bare suttetøy. Jeg trenger bare litt småpenger. Bare småpenger? Jeg trenger ikke mer enn småpenger. Nei, jeg skal heller hjelpe deg litt. Stå, vær sånn. Du skal få 10 kroner av meg, da. Tusen takk. Kan jeg få en klem? Ja, vi skal jo det. Tusen takk. Vet du hva, akkurat nå så er jeg nesten mest oppgitt over meg selv, fordi at jeg kommer her hver uke og tror at du skal levere noe som er fornuftig. Ja, men det er jo det. Det er jo temaer som er viktige her i landet, som jeg gjør. Tema er viktig for alle del. Det er et bra tema. Takk. Men det er jo en elendig faglig prestasjon fra din side. Jeg kunne ikke gjort det bedre, faktisk. Nei, jeg er helt sikker på, faktisk, at du kunne ikke gjort det bedre. Nei. Men jeg kunne antageligvis kastet stein på en eller annen som kunne gjort det. Vet du hva? Det er bra at vi har lagt en liten lyttefavoritt etter reportasjene dine, så dette kan hente seg opp litt. Det er tid for konkurranse. Hvem kan slå? Hjalmarsson! Velkommen, Marius. Takk skal du ha. Kan du slå Hjalmarsson? Ja, jeg tror det. Nå har du tapt en del, så jeg føler oddsen er på min side, egentlig. Ja, det er 50-50 forløpig, faktisk, akkurat. Så det er jo du som kan tippe det ene eller andre retningen. Da har ikke jeg sett alle episoderne deres, dessverre. Nei, det er jo dårlig av en eller annen i crewet å velge ut en som ikke har sett alle episodene våre. Men vet du hva? Vi får rope på Emilie. Her kommer han med epler, faktisk. Ja, jeg er veldig spent på hva vi faktisk skal gjøre nå. Det er førstemann til å lage en tørn. Tørn? Hva står det for noe her? Tårn? Lage et tårn av fem epler? Vi er ikke i Sverige nå. Ja, det ser jo ut som han har skrevet med tødler. Men det er førstemann til å lage tårn av fem epler. Tårnet må stå i minst 3 sekunder. Oi, helvete. Har du mye erfaring med tårnbygging? Jeg har ikke det, altså. Men jeg har mye erfaring med å spise epler, da. Ja, det må jo være en fordel. Vet du hva jeg sier? Klar, ferdig, gå. Yes. Ja, teknikken der, ja. Ja, det her ser lovende ut. Jeg skal ha den t-skjorta, altså. Det er utrolig vanskelig for meg å la tårnet stå mens du driver rister i bordet. Ja, men det er fair game. Faen, da. Nei, men vet du hva? Vi er nødt til å se igjennom opptaket for å se tydeligvis om det er godkjent. Å, dæven. Da får vi inn på øret her. Nå har de fått sett igjennom opptakene. Det viser seg at begge tårna sto lenge nok. Det handler om hvem som slapp tårnet sitt først. Vinneren er meg! Nei,
Det var det, ja. Ja. Gratulerer med god innsats. Det var jo fotofinish. Ja, dette rigget, ass. Dette rigget. Tror jeg ikke noe på. Nei, men det var trivelig. Men vet du hva? Du må selvfølgelig forsyne deg litt med Hjalmars og kondomer. Det er ingenting som er bedre enn trøstesex. Nei, det er jo... Ja. Ja, takk skal du ha. Og så kommer Emilie. Skal vise deg veien ut. Emilie? Hvem kan slå? Hjalmarsson! Du ser jo at jeg prøver å gjøre det litt ekstra spennende her sånn. Har full kontroll hele veien. Jeg er jo nærmest arkitekt, når jeg tenker meg. Og så er det jo sånn at folk kan jo melde seg på til konkurranse, eller komme med ideer til konkurranse på Facebook, Twitter, Tinder, Instagram. Nå har vel du kanskje slettet Snapchat? Det er rett rundt hjørnet. Jeg prøver å finne ut hvordan jeg gjør det. Ja, for enten eller så kan vi begynne å lagre bildene, så lager vi en liten konkurranse her. Pikk eller pølse? Det kan vi gjøre hvis alle sender meg det. Så kan du se på de, og så kan du ta og lagre bildene. Ja, det høres ut som noe som jeg gleder meg til. Godt forslag fra min side der, altså. Ja. Vet du hva? Det minner meg på at vi er kommet over til ukens inbox. Det hender vel at dumper inn en og annen pikk der, tenker jeg? Det hender. Vi ser her. Jeg har jo fått denne her, for eksempel. Kan du skrive dette til meg? Du er kjekk, sånn at jeg kan skryte til vennene mine at en kjendis sa det til meg. Så han vil at jeg skal skrive det til han da, på veggen hans. Du er kjekk, med et hjerte, sånn at han kan bruke det, men da blir jeg anmeldt som pedofil, så det kan jeg ikke gjøre. Ja, det er sånn at jeg forsto hva han mente med meldingen til å begynne med. Og så er jeg litt imponert over at du tenkte så langt at pedofili dumt. Ja, takk. Jeg tenkte hakket lenger enn jeg pleier akkurat når jeg kom. Ja, det er helt sikkert, Lene. Ja. Vet du hva? Nå er det på tide å avrunde ukens show. Det har vært nok en vakker uke. Neste uke så kommer vi tilbake med en ny fantastisk gjest. Og enn så lenge. Lev vel, Vestfold. Jeg mangler noe, vet du.